Pero pai dela. Sugar Rush? What is this? Sugar Rush. Huh? Ready? Go! Oh, man skal spise. Det på helt andre siden av faen av verden. What the fuck is this? Fuck off. What? Hæ? What? Bevegde du deg ikke nå, kanskje? Det stod last one to the candy... lose eller dies eller noe sånt der. Ah. Oh, nei! What? What happened? Oh, nei! Betrayed! Jeg ble bare dyttet på den der jævelen. Åh! Hvor skal cool. Det gjøre? Nei. What? What? Jeg tror jeg ikke skjønte den, altså. Er det siste? Så... du vinner jo hvis du ikke tar... hvis du ikke tar... Hva var det vi skulle nå? Gulvet ble borte. Vi må bli bare dyttet, da! Nei, yes! Bombtag, man. Ja, og så skifter han mute etter nå som jeg er på siste plass. Lights off. Faen er det gøy. Bare make someone else jump. Åh, oh, what? Oh, what? Unnskyld meg. Det er kort for det kaldet, liksom. What? Vi hopper hele tiden! La meg hoppe! La meg hoppe! Jeg kommer så opp! Nei! Jeg overlevde! Fuck! Jeg var hoppet! Fuck!